til å kokkelere. Så her, ja, det var jo ganske imponerende. Og nede på Karl Johan skal Circus spille for oss. Men først, Øyvind, våre neste gjester, de skal få en aldri så liten utfordring i løpet av sendingen. Ja, en utfordring som kan bli ganske smertefull. Brødrene Bård og Vegard Ulvesåker er på plass her på taket. Deres siste show, Ulves 4, har blitt sett av over 80 000 frem til nå. Nå blir det enda flere, for fredag, 20. juli, så flytter dere til Tønsberg. Yes. Velkommen til oss. Tusen hjertelig takk. Når dere flytter til Tønsberg, så tar dere med dere familiene. Du bare har tre barn. Tror det. Vegard har to. Og jeg bare lurer på, dere flytter inn på hotell. Hvordan ser disse hotellrommene ut etter en dag og to? Det er veldig godt poengtert. De ser ikke bra ut. Nei. Det er det som er fine med å bo på hotell, at da er det noen som vi kan, da kan vi si sånn, nei, nå er vi ute av rommet, så er det plutselig noen som har vært inn på rommet og ordnet opp litt igjen. En gang så bodde jeg på hotell med familien min i en overgangsfase, og da fikk jeg straffegebyr. Vi måtte rense teppet for banan. Dette er helt sant. Ikke tøys. 3000 kroner. I mulkt. Ja. Men hvordan bor dere da? Dere bor ikke på vanlige rom, dere bor i suiter kanskje? Nei, vanlige rom. Vanlige rom. Vi er ikke så veldig fine på det. Connecting doors, vet du. Ja. To rom, ett til ungene, låse igjen, kose seg med champagne. Ja, det er såpass, ja. Ja, ja, ja. Babycall, så tåler mur og fengselsgitter og alt det sånt. Hele Tønsberg-livet er jo en fryd, og det er jo liksom høydepunktet når vi spiller, så er det liksom alltid det vi gleder oss til. Nå er det fjerde år vi er der nede, og det er liksom den beste, ultimate kombinasjonen av jobb og fritid. Ja, men får dere noe fritid? Altså, hva gjør dere på dagtid, for eksempel? Ingenting! Nei, det gjør ikke det, da. Nei, det gjør vi ikke. Altså, vanligvis gjør vi det, da jobber vi med andre ting. Men nå når det er ferie, så er det jo veldig fint, for da har vi hele dagen, og vi må møte på scenen kanskje sånn klokken 6 eller noe sånt i den dyr, ta liksom prøver og sånt, og komme oss ut av solingsmodus og sånt. Så frem til 6 så har vi jo hele dagen med familien der, og vi bor på samme hotell som vi spiller på, så vi kan gå ned i Undikken ned og... Ja, men klarer dere å slappe av? Jeg merker at når vi skal ha sending på kvelden i dag, så slapper jeg ikke helt av på dagen. Så sendingen er i hodet mitt, er ikke det for dere? Jo, du klarer ikke å slappe av på samme måte. Altså, de dagene vi er helt av, da er det annerledes. Det går liksom noe surer bak der. Men samtidig er jo dette noe som, altså, en forestilling er jo noe som vi har øvd inn, når vi, selv om den forandrer seg jo hele tiden og er veldig dynamisk, og vi prøver å leke med den og sånt, så er jo det allikevel bare noe vi leker med på scenen der. Vi skal jo gjøre de samme tingene om igjen. Dere må jo lage et nytt program hver dag og sånt. Vi prøver på det. Ja, så du har respekt for at du er litt stresset på sånn. Vi må snakke litt om denne forestillingen, for du sier at dere øver jo mye på forhånd, og dere har jo blitt kalt multitalenter, for dere gjør jo ganske mye rart i disse forestillingene. Er det fordi dere øver ekstremt mye, eller er dere multitalenter? Det kan du svare på, Bård. Takk, Vegard. Nei, altså filosofien vår når vi lager ting har jo alltid vært at vi setter oss ned og så bare, hva har det vært gøy? Og så er vi jo litt sånn av natur da, at vi blir fort lei av ting og vi synes nye ting er gøy. Så sånn at vi liker å lære oss nye ting. Og så er vi da veldig sånn smalspektret. Jeg har kjøpt to bøker i dag. Jeg har kjøpt en bok som er Lær deg å kjøre motorsykkel, og en som heter Båtførerprøven. Ja. Ja, skal du lære deg begge deler? Ja. Ja. Jeg kan jo kjøre båt, sånn, så, men jeg tenker at det er gøy å lære nye ting. Ja, men det er jo gøy å lære seg nye ting, og det er noe av det virkelig jeg synes er gøyest med jobben min. Da. At jeg kan si at ok, nå om et halvt år så skal jeg prøve å kunne det. Som, ja. Og et av numrene deres er jo et eksempel på det. Altså, dere er jo kjent for å lage litt små surrealistiske nummer. Og når du lærer deg å spille cello på et halvt år, og du lærer deg å bli trapeskunstner på et halvt år... Omvendt, unnskyld. Men likevel. Ja, vi ser på rett og slett. Ja, vi gjør det. Så. Veldig imponerende ut, men også litt sånn skummelt ut, Bård. Ja, men det var en dårlig dag akkurat der, skjønner du.
Egentlig skulle jeg slenge meg ned på slutten, men jeg gjorde noe feil med knuten. Unnskylder deg på national television? Ja, nei, jeg, bare, jeg har ikke sett sykt bra cello den dagen. Jo, men, nei, men det er skikkelig gøy, for når du sitter der, og vi, jeg husker vi satt rundt skrivepulten, og så bare... Hva det heter sånn når du klatrer opp i tauene? Hadde ikke det vært helt sykt hvis vi gjorde det? Vi brukte første dagen bare for å finne ut hva det heter. Vi hadde jo aldri... Vi visste ikke hva det var vi skulle. Det heter... Tissue heter det. Tissue eller aerial silk. Men så tanken på å liksom bare sette en deadline. Ok, om et halvt år, så, da skal jeg gjøre det. Og liksom bare tvinge deg gjennom alle de der nettene alene på en, i en gymsal. Liksom, det er et eller annet utrolig gøy. Nettene alene, ja. Ja, det var jo... Det tok et halvt år, liksom. Men det var en gang, det har gått bra, men en forestilling, da ble Bård hengende opp ned, for da hadde han gjort noe feil med knuten. Ja, du gjorde noe feil med knuten. Da måtte du inn i stiget. Vi hadde liksom lagt en sånn plan på at hvis det skjer, så skulle jeg gå frem og så liksom ta litt fokus. Det som skjedde bare, du gikk bort og tog sånn. Og så kommer han i spesienten vår inn med en svær sånn A-stiger og henter Bård ned, som en sånn gris som er død. Man blir ikke ynkligere enn det. Nei. Tights opp ned. Du kunne gjort noe helt annet nå. Du tok utdannelse som pilot. Ja. Hvorfor jobber du ikke med det? Det er fordi det er livsfarlig å fly. Stort sett. Det er livsfarlig å fly? Ja, det er livsfarlig. Ja, men det sier en pilot. Det er jo ikke livsfarlig å fly. Det er ikke livsfarlig, for hvis det hadde vært livsfarlig, så hadde jo ikke folk flydd. Jo, men, men folk hadde ikke flydd hvis de visste hvor livsfarlig det var. På en måte, det er det som er greien. Er det det du lærer som pilot? Ja, men for eksempel når man skal ut og fly, bare vi skal fly fra Oslo til Bergen, sånn som vi har gjort i dag, så må man velge en høyde å fly på. Og det tenker jo folk er helt greit. Det luften er grei, og det bare legger seg opp der. Men da kan du komme inn, noe som heter Coffin's Corner, og Coffin's Corner, det er et sted som er... Ja, det er sånn, helt greit å ligge i Coffin's Corner, men hvis du går pittelitt opp i Coffin's Corner, så mister vingene all oppdriften din, så luften blir for tynn. Så du bare, tja, bang, rett tilbake, og så er du ferdig. Og så hvis du tenker, vi gidder ikke det i dag, vi prøver å gå ned i stedet for, så får du for høy hastighet, da blir luften for tjukk, og så får du for høy hastighet over vingene. Da får du overlyshastighet, noen setter Mac-buffeting, sånn at vingene begynner sånn, helt til de knekk, og så er det bare bang i bakken. Litt farlig. Og det får ikke man noe for å varsle på. Coffin's Corner. Kult! Da flyr jeg ikke med han neste gang, merker jeg. Ja, jeg har ikke noe med meg å gjøre. Men jeg ser formen komme inn i et fly, og så hører jeg, ja, god aften, dette er kaptein Vegard Ulvesåker, som skal fly dere på denne flighten for oss. Nei, det klinger ikke veldig bra. Nei. Det klinger dødsbra for meg. Ja, det klinger. Men du, vi må også snakke om noe helt annet. Vi skal få inn en ny gjest, så jeg må bare spørre dere. Napper noen av dere øynbrynene deres? Er du helt syk i hodet? Nei. Og nei, så det er jo ingen av dere. Nei. Jeg får ganske mye beskjed om at jeg burde gjøre det, men jeg føler at et sted går grensen. Ja. Men tenk deg at en av dere skal få muligheten nå. Er dere sporty nok? Til å få nappet i? Ja, for vi får den største spesialisten i Norge på dette her, og så kjører vi en liten konkurranse med dere. Vi skal nappe alt du vil, jeg. Hvis det er god underholdning. Mannen som nå skal komme inn, han er noe så fint som en øynbryns-stylist, og han er så populær at han har venteliste på hele 2 år. Vi skal få inn Fred Hamilton. Hjertelig velkommen, Fred. Hei, Sann. Hei. Hallo. Hallo. Ta plass blant disse hei, hei. Fine guttene. Hallo, hallo. Hei, hei. Hei, hei. Du, Fred, for de som ikke vet hva det er du driver med, kjendiser sier jo at du utøver nærmest magi på øynbrynene deres. Hva er det du gjør? Ja, hva jeg gjør jo. Noen ble fått med ski på beina, så jeg ble fått med pinsett i hånden. Det er såpass, ja. Men hva er det du gjør på de som kommer til deg? Jeg styler øynbrynene, og så finner jeg den beste formen som skreddersydd for hver eneste kunde som jeg har, da. Finner jeg den beste formen, og så gjør den penere, yngre, mer sexy. Så ja. Det er forskjellig for hvert øynbryn, hvilken metode du bruker? Ne, det er forskjellig. Hvilken vil du ha brukt for meg? Alt. Alt vekk. Sånn bensindrevet gress. Ja, noen sa gyreskelipper og noe sånt. Ja, okay. Ja, men vi lurte jo litt på i dag om altså, er det mange som fikser øynbrynene sine? Så vi tok kanskje en tur ut på gata og hørte litt med. Fred, hvorfor er det viktig å fikse på øynbrynene sine? Øynbrynen for meg også, det er veldig viktig, sånn rammer ansiktet. Man kan bli fort 10 år yngre. Man kan bli mer seriøs, man kan bli ikke seriøs, og tenk på det, altså, når man har dårlig hår da, man kan gjøre sånn hestehale, ingen ser, men øyemeren er midt på ansiktet, og sånn, det er veldig viktig å ha den riktige øyemeren. Ja, når du traff din kone for eksempel,
Ja, faktisk. Jeg har en morsom historie. Jeg har en verdens skjønneste kone, altså jeg elsker henne, og det vet Tina, jeg elsker deg. Men det var første gang jeg tar opp, ja, første gang vi tar opp hverandre, jeg likte ikke henne. Veldig ærlig på TV. Nå, nå er jeg kjørt, det er på TV. Ja. Men nei, da, jeg likte ikke, fordi jeg tenkte herlig at et plan er gæren. Og det var begynnende. Og så jeg begynte å style, og så sa han, jeg setter på kjennet, og så... jeg skal gifte deg. Det har såpass stor betydning, dette med. Ja, det er så viktig også, veien til kjærlighet, kanskje. Ikke sant? har du hatt lyst til å gifte deg med mange av kundene dine? Etter du har nappet de, så må du gifte deg med han og... Nå, det er litt forskjent. Men Fred, det er jo andre som også syns at det du gjør er helt fantastisk. Blant andre, Rihanna, hun har jo også kastet seg på trenden. Hva var det som skjedde der? Ja, den Rihanna, altså, det var veldig morsomt. Det som skjedde også først, vi lagde veldig sånn... vi snakker om verktøy. Jeg jobber altså nesten 8, 9, 10, 11 timer, og så noen ganger 12 timer hver dag med øyenbryn. Og så hadde jeg veldig dårlig verktøy, og det var veldig vanskelig å jobbe. Og så vi fant i Sveits, veldig bra fabrikk, og så de lagde den nydelig pinsett for meg. Og det er alt håndlagt, og så det fungerer utrolig bra. Og så etter hvert, jeg tenkte også, jeg pinter alle kundene mine, ikke sant? Jeg pinter, gjør dem pen, og så jeg tenkte også, herlig, jeg kan lage sånn en pint fra den pinsetten, med diamanter og gul og sånn, da, litt sånn glam. Og begynte å lage den, og litt sånn dyrere og litt dyrere, og så jeg lagde en pinsett for 200 000 kroner, men da, ja. Nå vi planlegger å lage en pinsett med Thomas Heyerdahl for nærmere 1 million kroner, faktisk. Det er kult å ha, da. Det er kult å ha, ja. Camping. Ja. Men hva skjedde med Rihanna? Det er Rihanna også. Det som skjedde, jeg har hørt også at Rihanna skal komme til Norge, og så jeg er stor fan av Rihanna. Og jeg tenkte også at jeg kan gi en gave til henne. Jeg lagde den... med sølvetui og navnet mitt, og slash Rihanna Oslo 2012. Og så jeg tenkte også, jeg håper også Rihanna vil ha den gaven. Ja, jeg har hørt Rihanna tok mot den gaven min, og så hun var på ekstase og veldig happy og sånn, og tweetet om det. Og dagen etter, telefonen begynte å ringe, og så sånn, telefonen ringte, hjemmetelefonen ringte, og så ringte og ringte, og så for å si det sånn, jeg hadde 2 timer intervju naken. Jeg hadde ikke tid å ha på meg klær. Det var veldig morsomt. Også, på TV, det var, det var komisk, men det var helt fantastisk. Jeg klarte ikke å puste. Altså, det her Rihanna, altså, samt Twitter, altså, nesten 22 millioner folk har fått den beskjeden, og delte og Instagram, og det er helt fantastisk. Ja. Du, nå skal du få lov til å style på en av disse to. Har du sjekket ut øynbrynene deres? Ja, jeg har sett på make-up-rommet. Så sånn. Hva er dommen? Hvem trenger det mest? Nei, han. Det tok ikke lang tid, altså. Nei, det... Borda. Men du, jeg har en sånn pinsett. Det kan gave til deg. Det var jeg som trengte også. Det er samme pinsett som Rihanna har fått. Oi! Med uten diamanter. Okay. Heldig jeg er. Tusen takk. Da får vi nesten spille litt om dette her. Gode gamle steinsakspapir. Ja. Okay. Du er dommer. Yes. Hva skjedde om han trengte mest da? Ja, det. Jeg er med. Men du må tape da. Ja. Vi er såpass lite metroseksuelle, så det er taperen som må nappe da. Ja. Det er ikke vinneren. For alle. Okay. Leverer på tre. 3, 2, 1. Ok. Vær så god. Da blir det Vegard, altså. Da blir det Vegard. Spennende. Bård, du får gjøre det en annen gang, da, siden han mente at du trengte det. Ja, jeg kommer en annen dag. Ja, du skal flytte. Om 2 år, når du er ledig. Ja, noe sant. Ja. Og hvis du har veldig lyst, så... Tusen takk, det er veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Ja, ja, da skal dere komme opp igjen her, helt på slutten av sendingen, og skal vi følge dere fra sminkerommet. Men nå er det mat. Einar Lunde, er du klar? Ja, og så skal vi selvfølgelig se hvordan det går med Bård og Vegard. Ja, nå er de i gang. Ja, det der så ikke akkurat godt ut.
men jeg gleder meg i hvert fall til å se resultatet. Ja. Hadde du turt det? Ja, jeg har jo prøvd litt nå, men jeg tror ikke jeg hadde turt det. Altså. Nå skal vi se hvordan det går med Ylvis-brødrene, for rett før pausen så hadde vi de i sofaen sammen med øyenbryns-spesialisten og stylisten Fred Hamilton, og de er nå nede i sminken hvor Bård, nei, Vegard, får nappet sine øyenbryn, og det er ikke godt, Øyvind. Nei, det er ikke godt, og vi ser det jo her. Bård, hvordan går det med broderen? Det, han en pys, han hyler og skriker som en liten kjæring. Men det veldig gøy for meg å se på. Det noe av det beste TV som har blitt laget, synes jeg. Ja, Vegard, ja? Gjør det vondt? Ja, det dette som han gjør nå er helt fantastisk vondt. Men er det vondt? Vondt er det på en skala? Nei, jeg har hatt nyrestein, det jævlig, ja. Men det er... I forhold til å bli slått. Men Vegard, er det tårer i øynene vi ser? Asj, jeg tror ikke det. Au! Der tok han noe kjøtt. Jeg tror han tok litt kjøtt. Hei, hva du gjør nå? Det som har en slags sånn illsint påra på... I fjeset. Hissig tråd. Her kul går amok. Oh, etter øynene mitt. Ja, altså, nå hadde jeg mikrofonene deres på når vi var ute i reklame, så jeg hørte hva dere pratet om. Ja. Og jeg hørte dere stilte spørsmål til Fred. Er det masse maskulint å nappe øyenbrynene. Hva svarte han? Ja, jeg lurte på om det... Syns du det? Syns du at det maskulint å ha nappet øyenbrynene, eller syns du det femi? Begge deler. Begge deler? Jeg synes litt mot det feminine, men alle forskjellige. Skal vi gi oss på det øyet her da, kanskje at jeg har et maskulint øye og et feminint øye? Det har vi nå da. Ja, det har vi nå. Ja. Men, syns du nå at det øyet er mye finere på alle? Slapp av på han. Ja da. Ja, du syns det? Mr. Hastings. Ja. Fred, vi skal se resultatet etter hvert, men Fred, lov meg en ting. Gjør han ganske feminin. Ja. Det skal jeg gjøre. Og så må jeg ha et spørsmål til, fordi jeg hørte at en av dere sa, Bård eller Vegard, at dere hadde vokst av brystkassen en gang. Hvem var det? Ja, det var meg. Kan vi få se? Ja, nei, nå har jeg bare trimmet litt. Han er litt ettervekst. Jeg er litt ettervekst. Ja. Veldig fint. Det endelige resultatet det får vi se på taket her, helt til slutten av sendingen. Ja, vår neste gjest er veldig snønt, Øyvind. Vi har fått Bård, Vegard og Fred opp igjen på taket med resultatet. Ja, så jeg anpustet. Jeg sprang opp trappene for å rekke dette. Jeg var spent. Ja. Vegard. Å, er ikke det? For en forandring! Definitivt! Ja. Vi skal veldig snart få før- og etterbildet, men aller først, hvordan var det? Du, det var... Altså, den threadingen, den var jeg litt livredd for. Den var ikke så gal. Den var helt greit. Den tråden som han har hengende rundt. Han har glemt å ta seg tråden. Nei, det var fint. Det var helt greit. Den var jeg redd for at det skulle liksom være en sånn... Men den nappingen, det var vondt. Fordi at han gjør det så kjapt. Jeg skjønner at det er et eller annet med teknikken din. Han liksom bare liksom tang hver gang jeg får. Så det ble sånn au, så mange hår på en gang. Han har jo hatt sommer på Guantanamo. Før han kom hit. Han kommer derfor. Ja. Men vi må se før etterbildet her. Vi tok et bilde av deg før du gikk ned. Ja. Og hvis vi kan få lagt det ut fra regien her, skal vi se. Ja. Han ser jo mye mer happy ut. Mye blir det. Ser mye gladere ut nå. Nå har du løftet ansiktet. Det der vil jeg anbefale alle. Du føler så mye lettere. Jeg kom ut her med masse depresjon og masse drit som skjer hjemme, og nå napper jeg vekk alle problemene mine. Takk for det. Friends for life! Ble du litt fristet du nå? Ja, han er såpass... Han synes det står såpass dårlig til at han har lovet at han skal røske litt i bedet mitt også. Men han er litt sånn større. Han har en sånn pinsett når han begynner med mine. Det er på diesel. Skal du ta noe etterpå? Ja, etterpå. Så han er litt med sol. Ja. Men frister det til etterpå, eller? Nei, men hvis jeg får beskjed om at jeg bør gjøre det, så kan jeg gjøre det. Ja. Men det var vondt. Men Fred, jeg må spørre, det som er unikt med deg er jo at du får folk til å komme tilbake til deg. Ja. Hvor er du om 5 år, tror du? Ja, om 5 år, ja. Jeg har alltid store planer. Ønsker å bli global øyemennesguru. Og som du vet, jeg produserer produkter. Europeiske produkter, sånn, alt om øyenbryn da. Vi gir jobb til folk i England, i Italia, i Tyskland og Sverige. Fordi jeg tror også at disse dagene vi trenger litt hjelp av hverandre i Europa. Fordi det er litt sånn dårlig med arbeid og sånn. Og med kvaliteten er veldig viktig for meg. Jeg ønsker å lage den verdens beste produkter for å
selv til resten av verden. Jeg kan lett være modell, sånn. Ja. Come to Fred. Siste spørsmål til dere to, Ylvis-brødre. Er dere forfengelige? Jeg mener, den hårsleiken er ikke tilfeldig, den, altså. Jeg liker å tro at jeg ikke er det, men jeg tror alltid jeg tenker på hvordan det ser ut. Men jeg er forferdelig lite glad i å kle på meg og velge hvilke klær på jeg... Og konen min pakker kofferten min ofte. Du må svare på kommentarene. Ja, jeg vet ikke, jeg er sikkert mer forfengelig enn jeg har lyst til å innrømme, men når jeg går inn i butikken nå, så tenker jeg bare, noen må ordne dette for meg. Typisk gutter, altså. Ja. Ja. Gutter, lykke til med showet i Tønsberg. Tusen takk. Takk fredag 20. juni, ja. Juli. Takk for at dere kom til oss. Lykke til videre med sendinger. Thank you, thank you. For det. Jeg skal til Bergen. Nyhetene kommer rett etter oss. Hva er hun?